lukka nevne åt men jeg har det fekst. Det at man har hørt alltid, man hører alltid at det vil skått i okken begge at vi skulle halda kristendom utanfor politikk. Det gonger ikke opp, tog at for det første så dette landet og danska rujtje grunta av luthersk og evangelisk og lærerne til å være høyt siden 1814. Siden danske grunnlovene. Og vi sier at vi er kristet land, og det skal fylja til kristen og sia lærerne, sia deg. Det så åkt, men hittet her, at sjálvande skulle vi hava god vi atlastan. Vi hava god vi, jeg har god vi atlastan. Og i arbeid, og i skola, og i alt som vi gjør. Til det en kristen. Så jeg har god vi atlastan. Og de kunne ikke kreve at av okken vi skulle hava god vi, hvis vi de som valgt inn og ting. Sjálvande skulle launar vera gjørdar etter Guds års prinsippun. Det sier seg sjálft. Tog at det her som sier at vi skulle halda god utanfor politikk, bliva tei flertallet i politikk, så byrja tei at laudgjeva okkara kristne virkskifte privat og i landen. Fra tinge, fra lovgavvalden, fra til styrande valden byrja tei at blanda seg på i okkara privata kristenliv. Hva vi kunne lære akkurat bøten og alt det der, og hvordan landet skal være, og hvordan sia lover og alt det forskjellige skal være. Så ta sig akkurat som hvis vi ikke kunne hava god via ting, så skulle tid heller ikke hava satan via ting. Tid som og hans herre. Tid som heter god, og vil hava kristendommen ut, og vil hava fænaskapet råd i landen. Sagt du ikke det? Sjálvande skulle vi gjøre oppen galtande. Det sier seg sjálft. Det sier seg sjálft. Og kristna lover, altså lovene skulle være lite av Guds år, sånn at det fylltja Guds års meginreglun, de tog ikke på noen. Hva du synd, og hva du det her forskjellige. Ja. Så det bare det som jeg vil si. Jeg har sagt det før, men at her har vi nå fekst og mer til man tåser vi akkurat om at her kan nå. Akkurat dette her, de sier at vi skulle ikke hava god og Jesus vi og ting, eller oppa tingsins rørapall. Sjåvan skulle vi til. Til man ser til at ta i teg kommer fram et, så skulle de hava god ut. Ja, men det omgang i ånden, altså her alltid anker. Og hva rådende hvis det god ikke Ja, den der vinstrahatla marxistiska tankegången, hun marxistisk. Socialismen socialismen marxisma light, hun kommunisma light. Og ta i socialismen slår røtter og slipper at dominera, så skal det suttja. Så kommer andre ting. Ja. Jeg så en vidtale og en samrøve vi Putin. Han sier til at han ble begynt å uttale seg om Biden og Kamala Harris og tar det tankegangt. Jo, han helt negva av dem. Det som han sa i tøymon, det var så som han som rørtest i hånden som unger kommunister. Arjen han var full møtavur, Arjen han var færen ordentlig i flotten, ordentlig aktiv i politikk. Så hei han hese her tankene her. Så her sørst du. Og de sosialister. Og hva Putin i det? Han knallreier kommunist, så han det han til. Og hva hender til å komme til valget?
Det bara diktator. Men det skal øydes være så vinaligt, falksligt og godt for i ødel og alt det der. Det slett ikke. Det enda vi diktatorer. Alt fralse fer og det bare at det øynereis velde som bare styr ødlen. Du kan vinka fralse farvel. Du har omgående fralse rattur. Hvis jeg hattar slag, slipper å råa. Og det øyneste som heldur her som slænen ute, det kristen folk og i politikk som gjør seg galdande, som ikke skammast, og som tåsa kristendomsens søk, så løs at, hvis vi missa landet, la meg si til livet som sier, så løs at, Guds rujtje færre i samfunnet. Paulus skriver til Timotheus at han minner først og fremst, eller han vil først og fremst at det var bønner hildnar. Takkar gjør og bønner fyrir tom råande, fyrir styrsvalden og alt det her. Fyrir vi skulle kunne leve et frisalt og frialt og godt liv. Det vil si at vi skulle be for tøymen for at Gud skal kunne arbeide i jøkken tøy som styrer. Og sånn skulle be om å få godligere stjøtnerherrer, eller stjøtnermenn. Kvoi, det avvarskar alt landet. Det avvarskar kårene til okken her. Gjeva vi et land over til knallreier sosialister i havnene, så kunne vi bare vinka farvel til førjar. Så hatt skulle det slett ikke leta der sleppa vi, at de ikke kunne nevne Jesu navn fra tingsins rørapatle, og kunne sitere et bibelvers. Det kunne det vurst. Tøy som sier, slipper hatt av patje herfra med, jaunarflokkeren, tjauvarsflokkeren og framsøken, så får det beina en lovdjeva og imøte kristendommen. Jeg får hatt det ut, få god ur tjausangen, få krossen av fladjen og ditten og datten, Så det gjør lov for hva man har lov til å si i en sundagsskola, og så videre. Hatta sarstu, hatta ser man i til døms Australia og Kanada og Sverige og sånt. Eller sånn sosialdemokratisk London, du vet. Så at her skulle vi stande med det. Og at jeg tås jo om det nå, fyrir jeg minnet dere og fyrir jeg spolet det skitten av dere, at det en satanslikt. Tog jeg satan vil slippe bare at jeg takker landet, og styrer det, og øye det, bare øye alt, det skal han slett ikke slippe. Eiver høver ikke. Hver stender tja Jesaja 96, badner okken født, soner okken given, og stjøtnardøme skal kvøyla av herren hans. Stjøtnardøme. Og av hans stjøtnardøme skal ånden ende være, det skal veksa. Det ikke tjokken katolske kyrkjena. Hon kyrkje antikrists. Men Jesu Kristi stjøtnardømme kjemur at fullmøtast og takk iver av hjørne. Det er ikke gjørst enn. Antikrist kjemur nu, og det er myrk tøy, og han kjemur at tøyna og forfylgja dem til kristne. Men så atana til. Så har vi fotla stjøtna gjør, og jeg vant meg at arva nekra bøyer her, nekra bøyer og være borgarstjøret her og borgarstjøret der, og det var ikke gale. Det var ikke gale. Ja. Amen.